Vi så stolte av deg, vi har aldri sett på deg sånn. Men nå du Miss Europa med diplom om Margit. Det gamle bildet som vi sendte inn til blad. Hvordan føles det for deg som Europas superkjær? Ja, Margit, Margit nummer en. Som lite speciell, men nå feirer vi i kveld vår Margit, Margit nummer 1.